Er du glad i kaffe? Hva med sånn skikkelig god kaffe? Da bør du ta turen innom her. Endelig så får du servert Fuglen sin kaffe i Bergen. Fuglen, det er Oslo-brenneriet med egen kafé i Tokyo, og nå finner du på Kaffemisjonen i Bergen. Om du er sulten, så kan du ta deg et par herlige sandwicher her. Chèvre med rødbeter, eller avokado og egg. Begge var gode alternativer, og jeg måtte jo selvfølgelig teste ut begge for å finne min favoritt. Og det ble faktisk den med chèvre. Ta med deg en venn her, du kommer ikke til å angre. Følg meg for det siste innen restauranter og kaféer i Bergen.